P4-golfen 2010 er ferdig. Finalen er akkurat ferdigspilt her på Miklagard, og det er Christian Helland, Tor Einar Strand. Dere vant hele P4-golfen i år. Fortell! Fantastisk! Vi har spilt stabilt gjennom hele turneringen. Ja, vi hadde for å si vilt fantastisk forrige helg, så da var vi Tor Einar, og vi var vel 800 brutto. Nå var det litt vanskeligere, men 300 vi spilte, det var vel ett slag vi var misfornøyde med. Så da får vi si det var full klaff. Ja, dere hadde 53 forrige lørdag, og 59 i dag. Dere liker dette 50-tallet. Vi liker oss der. Ja, passer veldig bra, vet du. Han slår kan og drive, og da er det en hyggelig partner å ha i Scramble. Christian, du er en tidligere toppspiller, eller er en toppspiller i Norge. Hvordan er det å ha med en relativt rookie på laget? Nei, herlig, vet du, det er min svoger, så da kan vi jo gå og kødde mye og ha det gøy. Så det er jo, nei, det har vært fantastisk. Det har vært tre fantastiske runder. Hvordan har det vært å gå med han? Ja, det er fantastisk. Hvert slag så er det feedback, både før og etter. Så det er jo faktisk, jeg tok jo grønt kort nå tidligere i sommer. Og de tre rundene har jeg lært fantastisk mye. Dere har nå spilt P4-golfen i år. Hvis dere skal fortelle en spillere som ikke har spilt turneringen, hvorfor de skal spille, hva vil du si? Fantastisk moro og lærerikt. Nei, det er et veldig fint spilleformat å komme i gang med. Du spiller jo alltid, det er to stykker, du velger beste ball. Og veldig sosialt, det er hyggelig, det går alltid to stykker, og det er ikke, er det en som slår dårlig, så kompenserer han andre. Nå kommer jo du med nye regler i dag da, for å gjøre det der litt vanskeligere, men det er, inntil finalen så er det jo veldig hyggelig. Men nå skal dere altså til USA, hvordan blir det å spille på The Dive Preserve, spille med Henrik og ikke minst bo på PGA National? Veldig morsomt. Jeg vet i hvert fall at kona er rimelig misunnelig. Jeg har jo gifta meg inn i tidenes golffamilie, og derfor jeg har begynt å spille golf og blitt virkelig bitt av basilien. Nei, det er morsomt. Henrik har spilt jo med en som junior, så nå skal det bli hyggelig å hilse på han igjen. Se om han er like god som han var da. Det gleder vi oss masse til. Ja, vi er bare å ta oss hatten og gratulere igjen nok en gang. Kos dere i USA. Ja, tusen hjertelig. Takk for et kanon arrangement.